Nå er vi nærmere oss slutten, så har vi vært så heldige å fått utenriksministeren til å være med her, siste, Anniken Huitfeldt, til å være med her siste halvtimen til å diskutere. Det er ikke sånn at du bare har vært her akkurat nå, men du har satt der og hørt på. Så tusen takk for det. Du hadde en liten detur der du måtte levere en utenrikspolitisk redegjørelse i Stortinget, så kom du tilbake igjen. Så vi kan starte der. Jeg tenker det litt sånn tall order å oppsummere hele konferansen. Men Anniken, hvis jeg kan bruke det ordet, fikk vi høre en ny doktrine i Stortinget i dag? Og var det den Morten Skogmus, eller er du blitt karnevol, som det heter, spiser kjøtt? Altså, jeg har jo hele mitt politiske liv alltid pekt på de positive utviklingstrekkene, at noe går bakover, men det meste går fremover. Det er snakket om de fleste sammenhenger, og redegjørelsen i fjor var dyster, og jeg sa at jeg skulle ønske jeg var mer optimistisk nå, men det kan jeg ikke. Det ser mer dystert ut. Så det er jo den nye virkeligheten som vi lever i nå. Så pekte jeg på noen utviklingstrekk da, med det grønne skiftet som går fortere enn tidligere, nye handelspolitiske skiller, og den globale verdensorden med mer frihandel, hvor vi har handlet mer med andre, det har tjent oss vel, de siste 30 årene, og også energikrisa, som da er en stor krise, ikke bare i Europa, men også i resten av verden. Det gjør at Norge kan bidra på mange områder. Men det bidrar også da til at når vi snakker om at utenrikspolitikkens jobb er å gjøre innenrikspolitikken mulig, så er det klart at alt det vi har brukt på å støtte opp under husholdninger, blant annet i Europa, har jo ført til at vi har fått mindre innenrikspolitisk handlingsrom. Mm. Ok, men på konferansene her så står det også respons på noen av disse logoene og sånn. Du må si litt om hva det er for noe. Så det, for noen av oss, vi vet hva det er, men kanskje du bruker et par ord på å si og forklare hva det er for noe, så kan vi diskutere litt om hva som er formålet, og hørte Asle Toje tok opp her i sted om det forrige refleksprosjektet, så hva var det? Førte til innovasjon, driver det bare med analyse. Men kanskje du sier et par ord, hva er liksom hele arkitekturen rundt det? Det skal jo kaste opp noen baller og lage noen tabeller og si at dette er de ulike veiene vi kan gå. Det er jo det som er morsomt med en diskusjon. Men det jeg og Utenriksdepartementet skal ha igjen, det er jo å ha noen klare retninger for hvordan vi skal prioritere. Hva skal du gjøre? Du skal ha mange møter. Ja, og så skal vi se om vi da skal lage stortingsmelding eller strategi, men det er klart at utenriksdepartementet kan jo ikke være som heimevernet overalt alltid. Vi må jo prioritere hvilke områder som vi skal ha fokus på. Og vi kan ikke på sett og vis dra med oss oppgaver som vi har hatt internasjonalt gjennom 90-tallet, og dra med oss det i en helt ny virkelighet. Der vi også nødt til å prioritere våre ressurser, og så hva som er vår doktrine nå. Jeg mener at det er veldig mye som ligger fast, men det er kanskje på grunn av det Toje sa, da, at vi lever i en mer omskiftelig verden, så er det viktig at det er noe som ligger fast. Og det var også mitt tema nå i Stortinget, at vi er nabo til Russland, det ligger fast. Det er det veldig få som det kan vi ikke endre på, og også grunnstein da, NATO-medlemskapet. Men det var en del interessante refleksjoner som har kommet opp i løpet av dagen, som jeg ikke kjenner meg helt enig i. Og det ene er det at vårt handlingsrom overfor USA har blitt innskrenket. Jeg opplever ikke det i det hele tatt. Nå er det mulig at det vil bli fundamentalt annerledes dersom republikanerne kommer tilbake i maktposisjon. Men også under de som har tjent under den forrige administrasjonen har jo fortalt dem at det først og fremst har vært ganske liten kunnskap på mange områder hvor Norge har hatt stor kompetanse, og hvor de har benyttet seg av det vi har kunnet da, på ulike områder. Men det vi gjør, at det skal være noe kritikk, at det er et slags oppgjør med USA, at vi tar en rolle i ulike konflikter, jeg opplever ikke det i det hele tatt. Snarere tvert imot så opplever jeg at det er en kompetanse som er veldig etterspurt, og gjør at vi har noe mer å komme med enn veldig mange andre land. Vi kan komme tilbake til det med USA, men jeg dveler litt med det responsprosjektet. Bare sånn, så det er sånn at dere skal gå ut, invitere, skal ha 7-8 møter eller noe som Bjørn, rundt omkring i hele Norge, om ulike temaer som er viktige i norsk utenrikspolitikk. Vi skal samarbeide med lokale kunnskapspartnere der ute, og diskutere ulike temaer. Og så hente inn i innspill. Så er det bare litt sånn, hvorfor har man en sånn debatt? Er det fordi at man ikke har ideene allerede? Eller er det fordi at man vet hva man vil, men man skal forankre den politikken? Og er det fordi at man egentlig ønsker å gjøre endring?
Eller det å forberede en endring? Eller det sånn at man har tenkt å egentlig ikke gjøre så mye, så må man la tiden gå? Det er ikke for å være frekk, men jeg tenkte det er liksom fint å prøve å tydeliggjøre hva er formålet med det. Fordi at det settes jo i gang utredning av forskjellige ting, og så er det noen ganger fordi at man ønsker å gjøre en genuin endring og forankre den. Andre ganger er for at man skal kill some time. Ja, nå lever vi jo en helt annen tid enn det vi gjorde bare for 5 år siden. Ja, ja. Så hvis vi ser på norsk grunnlandspolitikk da, for eksempel, så er jo det preget i stor grad også at vi har et veldig bredt kompetansemiljø om Russland som andre land bygde ned da den kalde krigen tok slutt. Og det har gjort at Norge har hatt en helt annen forståelse, kompetanse, innsikt i det som har skjedd i vårt naboland mye før 2024. Og det har gitt oss innsikt, og det har gjort at vi har vært en viktig bidragsyter. Det trenger vi også på andre områder. Det trenger vi blant annet når det gjelder Kina. Og jeg er veldig urolig for da, at når vi lever i en sånn tid hvor det er mer usikkert, jeg sier det er mer farlig, Russland er en farlig nabo, at vi da bare henter det fra historien som vi kunne fra før, nemlig kald krigstenkning, og så putter vi Kina inn i samme virkelighetsforståelse, og så handler vi på bakgrunn av det som var våre historiske erfaringer. Det er jo nettopp derfor vi trenger å breie ut dette kunnskapsbildet med de foredragene som har vært her, og hvilke valg er det vi står overfor nå. Hvis ikke, så tror jeg vi veldig godt fort går inn i gamle tankemønstre, fordi vi ser konturene av noe vi har sett før. Men det er ikke det samme. Det er en helt annen virkelighet, og den kompetansen trenger vi. Og det trenger vi på Afrika, det trenger vi på Asia, og vi trenger det fordi at det bildet som blir tegnet her i løpet av denne dagen er jo at det er så store forskjeller på de ulike kontinentene. Og det å se for eksempel Sør-Afrika som en slags talsland på resten av de afrikanske landene, det stemmer ikke. India forsøker å ta rollen som en slags talsperson for de fattige landene innenfor verdens handelsorganisasjon, det stemmer ikke lenger. Så jeg trenger jo mer kompetanse enn før, for at virkeligheten er så mye mer kompleks da, og den kompetansen som vi har da, på Afrika, på Asia, på andre deler av verden, det trenger vi for å utvikle den utenrikspolitikken som Norge skal føre. Ja, så jeg må si det, dette er jo fantastisk, ikke sant at vi som jobber med kompetanse synes jo dette er supert, så vi skal omfavne denne muligheten, og jeg må si tusen takk også til utenriksdepartementet og sånn, som driver og finansierer forskning på utenrikspolitiske felt, da. Så jeg tror det er utrolig viktig, en langsiktig investering, så det er positivt å fortsette med det. Anniken, tidligere i dag så har det vært forskjellige årstall som har vært nevnt. Hannes Gartvedt spurte Jonas Gahr Støre, er dette 1913-1914 moment, eller 1939? Og så hørte vi fra Jo Inge Bekkvold at det var kanskje 1951 som var bedre. Du er jo historiker selv. De som følger talene til Anniken Huitfeldt vil si at hun er ganske flink til å alltid smette inn historiske bilder, analogier, fortellinger, og vise at du er en historiker når du som faghistoriker, nær sagt. Så hvordan tenker du om den tiden vi er i nå? I den historiske perioden. Du har jo vært med... Egentlig så, du har jo vært utenriksminister i noen år, men du har jo vært i utenriks- og forsvarskomiteen i veldig lang tid, så har du fulgt norsk utenrikspolitikk i veldig lang tid. Så... Og jeg var med på å skrive norsk utenrikspolitisk historie, men da var jeg fire fotnoter da i dette verket. Det var det som var oss historiestudenters mening med livet. Hvordan vil du plassere deg selv? Hvis du er liksom historiker og ser på situasjonen nå, hvor er vi? Hvor drama er det? Hvor... Kjenner du igjen? Ser du kontinuitet? Ser du brudd? Jeg tror jo at perioden da i historiebøkene blir 1989 til 2022. Nå sa jeg 2024 i stad, men jeg tror jo at det blir en slags kapittelindeling da. At det var de årene. Og det er jo de årene jeg begynte å studere og verden åpnet seg. Og så kommer nok da historikere da til å diskutere, men det begynte jo før. Begynte det egentlig da i 2014, eller så vi da endringer i russisk politikk da Putin fikk gjenvalg. Og jeg husker veldig, veldig godt at jeg kom til Moskva for en del år tilbake. Det var rett før fredsplissen ble gitt til en kinesisk dissident, og jeg skulle da komme til Moskva for å skaffe sjakk-OL til Norge. Fordi at Norge, vi hadde ikke fått, ja, det var til Tromsø, det er en helt annen historie, men der møtte jeg ambassadør daværende Knut Hauge, som nå er leder av sikkerhetspolitisk avdeling
i UD, som jeg da har gitt beskjed om at han ikke får lov til å gå med pensjon, så han måtte utsette hele pensjonstilværelsen sin, og det skjønner han veldig godt. Men han fortalte meg da hvilke endringer som da vi ser i Russland. Og det har jo vi sett over tid, og ikke minst gjennom det folk-til-folk-samarbeidet. Hvordan universiteter, forskningsinstitusjoner, kulturinstitusjoner over tid har blitt underlagt et stadig sterkere press. Så det vi jo først og fremst har forholdet til Russland som gjør at vi deler en historien på den måten. Da. For det jo et norsk perspektiv. Det ikke sikkert at andre deler av verden kommer til å dele inn på den måten. En ting som jeg stusser litt på når jeg satt og hørt på denne konferansen, jo at man tenker mye om hvordan verden forandrer seg, men ganske lite om hvordan Norge forandrer seg. Jeg tror egentlig det en veldig viktig bit. Da. Så klart at Norge forandrer seg jo dels fordi at verden forandrer seg, men i den perioden som du snakker om, fra 1989 til 2022, så en av de virkelig store endringene er jo at Norge har blitt vanvittig rikt land. Så det ingen land i verdens historie som hadde så stor formue investert i utlandet. Så altså, vi har 14.500 milliarder, cirka. Ja, verdens mest absurde nettside er jo Statens pensjonsfond utlandet sin hjemmeside. Hvis du går på oljefondet.no, så kommer du på Fremskrittspartiet sin side. Men hvis du går inn på NBIM, så kommer du på fondet. Da. Og det har jo endret veldig mye av vårt forhold til verden. Så en av fire, en av fem kroner som går inn i statsbudsjettet i dag, kommer jo på fondets avkastning. Så det av fondet. Så vi lever jo av at verden jobber for oss. Satt på spissen. Og vi har investert fire ganger BNP, 6-7 statsbudsjett i utlandet. 8.600 milliarder i USA. Så hvordan ser du det? Det er selvsagt ikke en del av norsk utenrikspolitikk. Det skal ikke være et utenrikspolitisk instrument. Men jeg tror også en veldig viktig bit av Norges internasjonale relasjoner. Det skaper en veldig annerledes avhengighet av det internasjonale for norsk velferd. Og det endrer hvordan resten av verden oppfatter Norge. Og det endrer faktisk også hvordan vi ser på verden. Men det har vært helt fraværende her. Hva tenker du om det? Vi møter det jo veldig stor grad. Ja. Både hvor mye vi har tjent, men ikke minst da hvilke land som det investeres i, og at jeg bruker jo veldig mye tid på å forklare hvordan disse beslutningene om statens pensjonsfond blir tatt, og at det ikke jeg som foretar etiske vurderinger. Og når jeg gjør rede for det og sier at det kan ikke jeg gjøre, det ligger ikke i mitt mandat, da sier de, nei, men da skal du ta bare en klok telefon, og skal du ordne opp. Da sier jeg, da får jeg sparken. Sånn er det i Norge. Enten du ringer til den ene eller den andre, så forsøker å pålegge dem at det regjeringen som forsøker å styre uavhengige instanser. Det det veldig liten forståelse for. Så jeg merker jo at det et stadig økende tema. Da. Hvilke type investeringsbeslutninger som tas, som er for så vidt godt reflektert da, i den utredningen som du har vært med på. Ja, så takk for det. Men det en NOU som kom i høst da, om Statens pensjonsfond i utlandet, og i og for seg om geopolitisk risiko med fondet. Men det jeg tenker rikdommen i Norge, hva var det? Ja, men det jeg tenker jo liksom fondet spiller en utenrikspolitisk funksjon. Så hvilken utenrikspolitikk skal de hvordan skal du føre en utenrikspolitikk som ivaretar også fondets interesser? Det er litt sånn. Ja, det er jo det at vi tjener ekstremt på global frihandel. Vi tjener ikke på nye handelsblokker. Så det handelskrig ikke i Norges interesse. Jeg synes jo at diskusjonen omkring Kina har kommet mye lenger, da, fordi at fra å være et ikke-tema for noen år siden, så har det da nå blitt nevnt i stadig større grad, men når det da blir nevnt, så har jo da overskriften nærmest vært at du må liksom skyve dem ut, og være førevar, og ikke komme i samme feller som vi kommer med Russland, og være strengest mulig. Jeg tror nå har kommet et tak videre, at vi må identifisere hva våre sårbarheter, hvilke områder det ikke vi skal ha internasjonal handel, på 5G, på jernbane, på havner, og på hvilke områder så det Norges interesse å fortsette med frihandel og stabile regimer. For det er jo hele denne verdens handelsorganisasjon, det at vi har åpnet opp, det at vi har lavere tollsatser, det har vi tjent
det jo en viktig grunn til vår rikdom. Så den diskusjonen om sikkerhetspolitikk og handelspolitikk, den føler jeg nå har kommet lenger, og den kan komme enda lenger. Jeg er helt enig i det. Jeg tror det en veldig fornuftig måte å flytte seg bort fra en sånn perspektiv som handler om frakobling og liksom svart-hvitt. Og det litt det at man ikke har kunnskap, sant? At man bruker Russlands kompetansen på å forstå Kina, som fullstendig feil. Ja, men alternativet er å tenke at dette handler om hvordan du forholder deg til risiko, hvordan du på en måte diversifiserer risiko, hvordan du prøver å ta ned risiko, bygge opp barriere, etc. Så, det er bra, jeg skal bare si det, og i den utredningen så sier vi at i en verden, vi modellerte dette, så i en verden som radikal deglobalisering, så vil fondet sikkert falle med ca. 40%. Så det ganske mye penger tapt. Så vi ganske godt tjent med en slags ganske globalisert verden. Og det møter jeg jo også i økende grad i spørsmål om menneskerettigheter, sant? At om man står overfor menneskerettighetsbrudd, så hvorfor innfører de ikke sanksjoner der? Ja. Og det jo norsk næringsliv også møter i økende grad, og noen jo engstelige for å investere i andre land, fordi det kan et høy risiko for omdømme. Spesielt for norske selskaper, hvor vi har en veldig god offentlighet omkring norske selskapers investeringer. Og jeg mener jo at Russland et unntak når det gjelder sanksjoner. Det å isolere veldig mange andre land, det har ikke vist seg å gå så veldig bra. Jeg synes det vanskelig å trekke paralleller da, men sant, ta Kuba, som USA har forsøkt å isolere i veldig mange år, det har ikke gått veldig bra. Så hvis du skal innføre menneskerettigheter i et land, så tror jeg i liten grad at generelle økonomiske sanksjoner vil ha stor betydning. Jeg tror på målrettet sanksjoner rettet mot enkeltpersoner som har begått menneskerettighetsbrudd. Det tror jeg på. Men å tro at liksom, hvis du utestenger et land fra den internasjonale økonomien, at det skal føre til noen store endringer, det av det innenrikspolitiske. Du var her i morges, Anniken, og hørte statsminister Støre snakke om, og han sa en av de tingene som var veldig viktig, trodde han, var et slags fornyet forhold til Europa. Han snakket om det grønne skiftet, men også industripartnerskap, etc. Det var nesten så jeg hørte at Jonas Gahr Støre sa at vi skulle bli medlem av EU. Men han gikk stoppet litt der da. Men han gikk ganske langt i det, og han og andre pushet litt på det. Men han sa ingenting om det. Er det noen grenser for liksom, hvor mye samarbeid vi kan ha med EU? Sy på nye lapper i det samarbeidet. Før man liksom tenker at vi er kommet helt over i et slags... Vi er mye mer innenfor enn utenfor, og vi er liksom utenfor det som er komfortabelt på en måte. Eller hvor er du hen i den saken? Og, sånn, liksom, er det sånn dere kan si innad i regjeringen at noen av dere er for medlemskap i EU, mens andre er imot, og så da vil det ligge? Eller hva er posisjonen liksom, på dette her? Du må se på et sånt gammelt TV2-klipp. Hvor jeg står utenfor Downing Street og demonstrerer mot norsk EU. Hva gjør du det? Nå, i 1994. Og inne i Downing Street så er da statsminister Harlem Brundtland og Jonas Gahr Støre som går bak. Og da sier Gro Harlem Brundtland at hun så to søte piker som var utenfor og demonstrerte. Og var det sånn, så er det tegn på at det blir litt bitterhet til det norske folk. Dette var i 1994. Okay. Ja. Men så mener jeg jo, ja, hva fordeler og ulemper? Nå er det helt åpenbart fordeler og ulemper for Norge å knytte seg til EU. Og på noen områder så har det vært krevende også etter at krigen brøt ut, spesielt knyttet til sanksjoner, at det blir utviklet i EU, og at vi må implementere dem etterpå. Det er klart at det har gitt EU økt relevans på helseområdet. Så vi fikk... vaksiner takket være EØS-avtalen. Mange land, San Marino for eksempel, som kjøpte Sputnik, det ga oss enorm viktig samarbeid, og vi er tjent med da, økt helsesamarbeid med EU. Men så vil jeg si at jeg er helt enig med statsministeren at jeg synes ikke det er helt relevant å sammenligne EU og NATO. For det første så, de landene som har da meldt seg inn i EU, de har brukt mye, mye lengre tid enn det land har brukt på å ta beslutning om NATO, inkludert Norge. Det var utløst av en helt akutt sikkerhetspolitisk situasjon for Norge selv, Tsjekkoslovakia, Finland-vennskapsavtalen i 1948, krigen i Ukraina for Sverige og Finlands del. Så jeg synes ikke det er helt sammenlignbart. Og så skal jeg svare på spørsmålet. Som jeg ble stilt da jeg ble invitert til EUs utenriksministermøte i fjor i påska, første gang siden Jonas Gahr Støre, skal dere søke EU-medlemskap?
Og da sa jeg altså, det slik at Norge har vist interesse tre ganger. I 1962 sa Frankrike nei, da ble det ikke noe av. I 1972 forhandlet vi lenge, men det norske folk sa nei. 94 vi forhandlet lenge, det norske folk sa nei. Og det omtrent da som en i familien jobber veldig hardt for at du skal komme inn på en fest, men når invitasjonen endelig kommer, så sier resten av familien nei, vi kommer ikke likevel. Det ikke i Norges interesse å sette i gang et forhandlingsløp uten å vite at det ganske stort ønske om det norske folk. Det vil ikke tjene vårt forhold til EU å bruke opp forhandlingskapasitet på noe det ikke veldig stor oppslutning om. Så jeg tror jo at diskusjonen kommer til å ta nye skritt i tida som kommer. Jeg tror også diskusjonen hadde vært noe annerledes hvis Storbritannia hadde vært med. Jeg tror jo det preger også det norske ordskiftet, det at vi følger med på hva som skjer der. Men det kommer jo helt åpenbart, og jeg tror at det som kanskje blir nye elementer, da, det blir jo EU som et slags bolverk mot en mer autoritær retning i verden. Det et USA som går i en annen vei, at Europa må ta mer ansvar for seg selv, og så skyldes det da ikke minst da, at samarbeid på klimaområdet, at det, ja, der det viktig at Norge samarbeider med EU. Altså, Norge har jo nå en veldig privilegiert posisjon overfor EU. Aldri før vært så stor interesse for EU. EU veldig positivt samarbeid med Norge. Så du så Ursula von der Leyen ikke bare på toppen av trollplattformen, jeg tror jeg til og med er på buren, på sokkene. Så det interessant. Men samtidig på 50-tallet så hadde vi en norsk minister som drev med handelspolitikk. Og han kom tilbake til Stortinget, så sukket han og så sa han til Stortinget at det var veldig vanskelig å reise ut i verden og forklare til folk at fiskeboller var noe, et industriprodukt som skulle ha 0 i toll, mens kjøttboller var et landbruksprodukt som skulle ha 150% toll. Alle handelspolitiske sammenhenger så Norge jobber da aktivt for, hvis man følger handelspolitikken, at fisk og kjøtt skal ikke i samme komité. Ja. Det er helt ulike prinsipper. Så dette er vedvarende tema. Ja. Og jeg aner meg at vi er i ferd med å få litt det samme på hvis mat, og så har to kategorier, fisk og kjøtt. Så energi har to kategorier. Det ene er fossilt, molekyler, og det andre er elektroner, elektrisk. Men energimarkedene er ferdig med å bli bare ulike kombinasjoner av disse tingene. Så det er ingen i Norge som motsetter seg ganske intens flyt av molekyler til Europa, med rør og enda andre. Mens på elektrisitet så er det betydelige spenninger indre i Norge. På kablene, på produksjon, også på, og kanskje til og med det er med å forme utrullingen av fornybar energi i Norge. Og din regjeringspartner også har jo veldig sterke posisjoner på noe av dette. Og det kommer, og det ligger i arkivene, jeg skjønner ikke arkivene, det ligger masse rettsregler på energimarkedet i Europa, som kommer til å være skikkelig vanskelig for deg å dra gjennom i Stortinget. Tror du det? Nei, ok, men hvis det ikke trodde det var vanskelig, så ville jeg tippet dere ville kjørt det raskere igjen hos da. Mm. Men i hvert fall, ok, men hvordan ser du på dette? Er det sånn, selv om dette ikke er ditt konstitusjonelle område, men liksom fremtid på energipartnerskapet på disse tingene? Ja, for det første så har jo det blitt noe lett knyttet til EU etter at krigen brøt ut. Jeg var jo veldig ofte i Brussel da som stortingsrepresentant for å støtte på det som var regjeringens politikk, nemlig at det ikke skulle opprettes et moratorium for gassutvinningen i nord. Så jeg opplever i veldig mindre grad at Europa da sier at en type energi vil vi ha, en annen type vil vi ikke ha. Fordi at på bakgrunn av Tysklands erfaring så er det veldig vidløftig å ha en visjon for en ny energi uten at du har egentlig energisikkerhet knyttet til det gamle. Så debatten med EU opplever jeg som på mange måter åpner mye nye muligheter da, for Norge. Og når det gjelder forholdet til andre land, så bruker jeg jo mye tid også for oljeproduserende land å si at bli med på det grønne skiftet, ikke stritt imot det. Mm. Fordi at i det ligger det også store muligheter.
Du tenker så akkurat den delen av samarbeidet med EU har gått? Jeg EU, EØS-tilpassning, strømkrise her hjemme i Norge. Det ganske betydelige spenninger rundt disse tingene. Ja, og det et ønske om at hvis vi bare kontrollerer mer, så kommer strømprisene til å gå ned. Det vel det som ikke bare i Norge, da, men i mange EU-land, så hvis vi snur den rundt, så opplever jeg at da man har et behov for å finne ut hva som årsaken til de økte strømprisene, og i den norske diskusjonen så opplever vi av og til at det da utlandet som får skylda i det, at vi har fått prissmitte fra utlandet, mens i mange EU-land så jo det vi som da utlandet, i og med at vi en stor energileverandør. Så vi kan jo få den mot oss i veldig stor grad, og det ikke tid for økte spenninger nå. Vi har i hvert fall ikke sett noen andre EU-land som har seg mellom kuttet på overføringslinjer som en respons da, til den energikrisen som de står i. Så jeg tror det veldig lite fruktbart nå å gjøre noe med den type energisamarbeid som har tjent Norge veldig vel, og som ikke noe som vi har begynt med i det siste, men som har vært strømkabler som har vært der siden Gerhardsens tid, som har blitt fremforhandlet for lenge, lenge siden. Hvis vi ikke skal ha det, ja, så blir vi ganske sårbare, fordi at vår energimiks så avhengig av været. Tiden løper, men jeg tenker at nå har vi hørt det ganske mange innlegg, alt fra Kadri Lik til Lise Rakner her, som sier at vi må ikke glemme det globale sør. En av de tingene du sa i dag i redegjørelsen, det var om Afrikastrategi. Du må få lov til å si et par ord om det, for det litt viktig, for det passer inn i denne diskusjonen. Hva er tankene dine om Afrikastrategi? Hvorfor sier dere at det skal ha en Afrika? Si litt om Afrika og litt om det globale sør, for nå det liten tid igjen. Ett og et halvt. Ja, for det første så er det nå handel som mye viktigere når det gjelder samarbeid med Afrika enn bistand. Bistand en stadig mindre del av samarbeidet som vi har med afrikanske land. Afrikanske land har vært helt avgjørende for vår gjennomslag i FNs sikkerhetsråd. Det at vi har alliert oss med land i det globale sør har gjort at vi har fått gjennomslag på områder som vi ikke hadde fått gjennomslag hvis vi hadde valgt andre måter å samarbeide på. Og så mener jeg helt grunnleggende at i det afrikanske land, i det globale sør, så samtaleboykott en usedvanlig lite effektiv form å drive menneskerettighetsarbeid på. Det å tro at hvis du bare boykotter samtaler, så det et godt virkemiddel for å bidra til ytringsfrihet, så jeg har ingen tro på det. Så derfor skal vi fortsette dialog med alle land. Vi skal fortsette dialog også med de som grunnleggende uenige med oss på viktige områder. Og når det gjelder Afrika, så må jo det i større grad ta oppover innover seg da, hvilken næringslivssamarbeid og hva vi kan bidra med knyttet til det grønne skiftet. Der det enormt stor oppmerksomhet da, om det som norske grønne energiløsninger. Ok, perfekt timer. Jeg ser det på tellapparatet, så står det 0,0 her nå. La meg da bare, hvis jeg forstår det også, men at jeg skal avslutte også. Ja, Runa. Så si bare tusen takk til alle innlederne, til alle ordstyrerne som har deltatt her. Tusen takk til arrangørene, og ikke minst Åsmund Vedsin og hans team, fantastiske team på NUPI som har gjort en jobb. Tusen takk til oversetterne som står her, som har gjort en helt eventyrlig jobb, og en veldig vanskelig jobb. Takk til dere i publikum som har møtt opp i Hopetal og vært her hele dagen. Fantastisk. Og ikke minst, tusen takk til NUPI, som en veldig god samarbeidspartner for utenrikspartner. Ja, tusen takk for det. La meg i hvert fall også få takke Annika Nyttfeldt for å dele din innsikt, og ikke minst dele din tid, og for å også, jeg vil si, forbilledlig måte. Og det ikke sånn i alle land at politikere åpner for innspill, og lyst til å høre, legge frem noen ting, og høre på ting, og lyst til å forbedre og utvikle politikken. Det en fantastisk ressurs i et åpent samfunn. Så tusen takk, Anniken Huitfeldt, for at du her.